President, den flyktingssituasjonen vi står oppe i, den krever et sterkere internasjonalt samarbeid. Derfor så er det viktig at Norge er en pådriver for en felles europeisk håndtering, slik at vi kan ha kontroll på Schengens yttergrenser, og slik at vi selvfølgelig også kan gi beskyttelse til de som har krav på det. EU er jo i forhandlinger med Tyrkia om en flyktningeavtale, og Arbeiderpartiet mener det er viktig å få til en felles europeisk avtale som kan håndtere flyktningesituasjonen innenfor internasjonale konvensjoner, slik som statsministeren også var inne på. Spørsmålet blir, hvordan vurderer statsministeren mulighetene for å få til en fordeling av de flyktningene som da skal gjenbosettes, gitt den avtalen? Statsminister Solberg. President, det er jo en ekstremt vanskelig situasjon internt i EU på gjenbosetting. Det har vi sett på den frivillige avtalen på 160 000 og fordelingen som ble gjort allerede, hvor jo Norge har sagt at vi skal ta imot 1500 over to år, 750 hvert år. Det er andre tingen men mens det er land i Europa som ikke har vært så villig til å ta imot. Det er også en utfordring at en del flyktninger får tilbud om å reise til land og ikke ønsker å reise dit. Det er faktisk en reell utfordring. En av grunnene til at man ikke får alle disse mekanismene til å fungere, er at flyktninger absolutt vil, enten til Skandinavia eller til Tyskland, og når de da henvises til å reise til et østeuropeisk land, Bulgaria eller andre, så sier de nei, det kan vi ikke ha. Dette må være en mekanisme som er felles solidaritet. Men det er blitt mer nasjonalistiske regjeringer i flere land. Det er en utfordring for hele EU-samarbeidet. Så har jo jeg tro på at til slutt så klarer man å finne løsninger i EU. Det har vært mange tøffe til punkt, men de har klart å finne løsninger før.